Herregud, nå fikk jeg lyst til å ta på det rekkverket der. Og knuse disse jævla sosialistene! Hun sa ikke knuse alle sosialister. Ja. For det hadde vært ganske galt. Så hun ville bare knuse de jævla sosialistene. Ja, altså de jævla sosialistene er jo litt irriterende om de jævla. Ja, ja, ja. Ja, så knuse pedofile sosialistene. Ja. Ikke det, det er gøy.